De selger oss mat, biler og interiørvarer. Ledergruppene består stort sett av menn, og i styrerommene er kvinner ofte helt fraværende. Kan det hjelpe med enda mer kvotering? Ja, loven om å kjønnskvotere kvinner til styrerommene er ikke nødvendig lenger. Det sa Gunn Wærsted, som er styreleder i Telenor, til Dagens Næringsliv sist lørdag. Det vakte oppsikt, for Gunn Wærsted er en av fortsatt svært få kvinnelige toppledere i næringslivet. Nå sa hun altså at loven som fyller allmennaksjeselskaper med 40% kvinner i styrerommene, har utspilt sin rolle. Du vil heller gå motsatt vei, du, Jan Christian Vestre, du er næringsminister. Ikke bare vil du beholde dagens lov, du vil utvide loven til å omfatte langt flere selskaper enn i dag. Hvorfor det? Jo, det er et forslag vi sender på høring nå i høst, og så ønsker vi at alle som vil skal få komme med sine innspill. Utgangspunktet mitt er at dette går fryktelig sakte fremover. Vi vet at mangfold her under likestilling bidrar til høyere verdiskaping i næringslivet. Likevel er det sånn at 80% av styremedlemmene i norske aksjeselskap er menn. Kun 1 av 4 gründere er kvinner, og blant de 200 største selskapene så er det kun 15% som har kvinnelig toppleder. Så må selvfølgelig hvert enkelt selskap bestemme hvem de ansetter og hvem de setter inn i styreposisjoner, men jeg tror at vi som storsamfunn skal pushe litt mer. Derfor tok jeg dette initiativet i sommer, og foreløpig har veldig mange meldt seg på debatten. Det er bra, og jeg registrerer jo at de fleste, alt fra næringsforeninger til forskere på feltet, forrige uke hadde jeg innspillsmøte med finansnæringen, kapitalmarkedene. Også der var det stor tilslutning til dette forslaget, og det tenker jeg er et uttrykk for at vi nå har kommet til 2022, og at folk flest synes dette går for sakte fremover. I så fall har du mye ja-folk rundt deg, for det er et radikalt forslag du kommer med. Altså, den loven vi kjenner nå, den gjelder for kanskje 250 ASA-er, altså allmennaksjeselskap, som er store selskap som er på børs. Det finnes rundt 350 000 aksjeselskap i dette landet. Skal alle sammen bli pålagt flere kvinner i styrerommene? Jeg tenker at dette er noe vi må få gi alle anledning til å komme tilbake til når vi nå sender dette forslaget på en demokratisk høringsprosess. Det kan godt tenkes at vi skal begynne med de største, og hvis vi sier at dette først og fremst gjelder de store selskapene og de mellomstore selskapene, så prater vi om en lag 15 000 selskaper, ikke 350 000. Og det vil ha en stor positiv effekt for å få flere kvinnelige rollemodeller, for å sette i gang denne utviklingen, og ikke minst for å bidra til bedre rekruttering og oppmerksomhet om at mangfold er bra for verdiskaping og verdiutvikling i selskapene våre. Nå hadde det jo vært fint å ha med et selskap, sånn store selskap da, som for eksempel Pareto AS, som bare har menn i styret, eller for eksempel Pareto Security, som bare har menn i styret. Gjelsten Holding, som eier blant annet Kid Interiør, de har utelukkende menn både i styret og i ledelsen, men ingen av disse har svart på min forespørsel. Toyota Norge, de svarte. De har også bare menn i styret og i toppledelsen, og de sier at de jobber med saken, i hvert fall i ledergrupper. Da. Det er fint at de svarte, men de kunne altså ikke være med. Heidi Nobel Lunde, stortingsrepresentant i Høyre. Du vil kanskje svare på vegne av næringslivet. Det var dere som innførte denne loven om kvotering i allmennaksjeselskaper, men nå sier du nei. Ja, altså jeg synes det er svagt at store selskaper sliter så veldig med å få dyktig kvalifiserte kvinner, for de finnes hvis man bare gidder å lete. Men det er mange som har lurt på hva den aktive næringspolitikken til denne regjeringen er, men i løpet av de siste to ukene så har vi fått svaret skattesjokk og krav til kvinner i styrene. Og jeg er feminist, og det er med viss tyngde bak meg med 20 år i næringslivet. Jeg kan si at vi har nok ikke nok, god nok likestilling før vi har like mange middelmådige kvinner som middelmådige menn. Men det kan da ikke være målet. Og grunnen til at Høyre gikk inn for kvotering av kvinner i ASA-styrene var jo ikke for å gi noen privilegierte kvinner gullskjørt inn i en posisjon, men for at det skulle bidra til bevisstgjøring nettopp rundt utvalg av ledere og utvalg av mellomledere. Er det gullskjørt? Men vi har ikke sett... Er det derfor du sier dette? Ja, det kan godt hende at det blir akkurat sånn, fordi at det vi så over tid var jo at det økte jo ikke antall daglige ledere eller mellomledere, så hvis målet var flere i næringslivet, næringslivsledere, så har man jo sviktet hvis målet var å fylle opp 40% kvota, så er jo denne
så er dette perfekt. Men målet kan jo ikke være å få flere inn i styrene. Målet må jo være å få flere kvinner inn i privat næringsliv, inn som daglig leder og inn som mellomleder. Det har ikke ASA-styrene hjulpet til med. Og da lurer jeg på, hva er målet med å innføre dette kravet? Og hvor skal man få 350 000 kvinner til å fylle opp 350 000 plasser, styreplasser i ASA? Det lurer jeg på. Før jeg slipper løs debatten mellom dere to, så har jeg også lyst til å introdusere tredje deltaker her i panelet. Marit Teigen, du er leder for CORE, som er Senter for likestillingsforskning. I en årrekke så har dere fulgt utviklingen i de 200 største selskapene i dette landet. Og hvor stor forskjell er det på likestillingen da, mellom disse selskapene som har hatt et lovkrav om 40%, ASA-ene, og de andre store aksjeselskapene? Ja, så vi ser jo tydeligst forskjell når det gjelder styrene. Det er godt over 40% kvinner i styrene som, i dag, som er regulert av loven. Og så er det 20% kvinner i de styrene som ikke er regulert, altså stort sett av aksjeselskapene, blant de største selskapene. Og det vi også ser er at det er en mye større spredning blant aksjeselskapene. Ikke sant? Det er en 16% som har kjønnsbalanse i styrene. Så er det veldig mange, cirka halvparten av dem, som er mannsdominerte. Og så er det altså en tredjedel av dem som har bare menn i styret. En tredjedel av de store aksjeselskapene har bare menn i styret. Ja. Mm. Men hvordan har denne loven virket da? I starten så var det mye snakk om at her var det noen få kvinner som løp fra styre til styre for å oppfylle denne kvoten. Ja, altså da debatten startet, så var det faktisk, fantes det nesten ikke kjønnsdelt statistikk i det hele tatt. Og de tidlige tallene vi har viser sånn rundt 5% kvinner i disse aktuelle styrene. Og så økte den jo kraftig, og da vi fikk 40% cirka ved innføring av loven. Men så andelen kvinner gikk fra 5% til 40%? Ja, så det var jo en kraftig effekt av loven. Men så har jo vi også prøvd å se på, har loven ført til flere kvinner i toppledelsen i disse selskapene? Og der ser vi mye mindre effekt av lovgivningen. Det er ikke noe særlig forskjell mellom de selskapene som er underlagt denne reguleringen og de som ikke er underlagt reguleringen. Har folks oppfatning endret seg? Ja, altså vi har jo blant annet gjort undersøkelser blant toppledere, og det har jo vært en, altså jeg vil nesten si dramatisk økt oppslutning om kjønnskvotering til styrer. For eksempel så svarer kvinnelige toppledere i næringslivet, altså det har økt fra 44 til 88%, som sier at ja, dette er vi for. Men det er Gunn Wærsted da, som faktisk mener at denne loven har utspilt sin rolle. Det hun sier, det er jo det at det var ikke nok kvinner å fylle disse styrevervene med, i hvert fall i starten. Nå er det er ikke noe problem. Og da lurer jeg på, Vestre, er det nok kvinner, som Heidi Nordby Lunde også var inne på her, til å fylle alle de styrevervene som du nå trenger? Altså, jeg synes det er en helt et komisk premiss for denne debatten at det ikke skulle være nok kvalifiserte kvinner der ute. Sist jeg sjekket, så består cirka halve Norge av det juridiske kjønnet menn, og det andre halvdelen av det juridiske kjønnet kvinner. Vett er omtrent jevnt fordelt. Selvsagt er det en hev med flinke, motiverte, inspirerende, kunnskapsrike, hardtarbeidende kvinner i dette landet. Men de velger seg jo til offentlig sektor. Helt feil på, ja, fordi at det er for mye fastlåste måter å utnevne styrene på. Vi vet ofte at menn velger menn, både blant ledere og blant styremedlemmene. Det tror jeg nok en del av disse selskapene du har snakket med, hvis de tenker seg godt om og er litt ærlige, vil erkjenne. Og det er derfor vi tror at hvis vi pusher litt, ikke med å bestemme hvilke personer som skal sitte i hvilke styrer. Jeg har vært næringsdriven i 10 år selv, dette må jo privat næringsliv bestemme selv, men med at staten pusher litt på sammen med andre tiltak, holdningskampanjer, rekrutteringskampanjer, få mer kunnskap om dette tema, at det kommer inn i utdanningssystemet, vi skal gjøre en rekke ting. Men jeg
skjønner veldig godt at Heidi Nordby Lunde heller har lyst til å diskutere lakseskatt, og at kraftselskapene nå skal bidra litt ekstra, blant annet så vi kan betale ut strømstøtte til husholdninger i hele Norge, fordi da Høyre styrte Norge, så sto dette på stedet hvil. Det skjedde ingenting med utviklingen i kvinnelige styremedlemmer under de 8 årene med Erna Solberg, og jeg har ikke tenkt til å være næringsminister i noen år til og sitte og se på at dette står på stedet hvil. Derfor har jeg tatt denne initiativet, og vi kommer til å gjennomføre det, men vi skal gjøre det sammen med næringslivet, sammen med partene i arbeidslivet, og så skal vi finne den riktige terskelen for når dette kravet skal hjelpe, sånn at vi kommer i gang med likestillingen på alvor. Heidi Nordby Lunde, du kan jo for eksempel gå på jusstudien, så finner du omtrent 70% jenter, mens hvis du går inn på forretningsadvokatsiden, så er det jo en forsvinnende liten andel kvinner. Det er kanskje fordi at jusstudenter ikke blir forretningsadvokater mens de studerer, så selv om man har hatt en overvekt av jenter på høyere utdanning, kanskje over flere år, så vil ikke det synliggjøre seg i topplederstillinger i næringslivet enda. Men jeg er helt enig med næringsministeren. Selvsagt er det masse kvalifiserte, dyktige, inspirerende damer der ute, men populasjonen er allikevel mindre enn for menn, fordi det fortsatt er en overvekt av kvinner som jobber i offentlig sektor, som jobber innenfor særlig helse og omsorg, og som jobber deltid. Og da går det også på antall styrer som skal fylles opp, som programleder selv var inne på. Det er rundt 350 000 registrerte AS-er i Norge. Da skal du jo egentlig ha 350 000 kvinner inn i de AS-ene. Og det han begynte med var jo at målet med kvotering var jo ikke å gi noen kvinner mulighet til å sitte i et styre. Det var jo at disse styrene skulle bli mer bevisst på mer mangfold av alle kjønn inn i næringslivet, og at det skulle bidra til flere kvinner i toppledelsen, flere kvinner i mellomledelsen. Det ser vi ikke har skjedd. Hvorfor skal vi da utvide en ordning som har gitt noen privilegierte kvinner styreplass, men ikke har ført til de målene som vi egentlig satt oss? Hvorfor skal vi gjøre det til å bli en politikk for flere? Vestre. Da kan vi jo sitere Gunn Wærsted, da, som i den samme DN-artiklen sier at loven om kjønnsrepresentasjon i allmennaksjeselskapene har hatt svært positiv effekt på de selskapene. Så skulle den kanskje den gangen gått litt lenger. Det er det vi forsøker å gjøre nå, men vi skal selvfølgelig gå varsomt fram. Næringslivet må få tid til å omstille seg. Vi skal velge med omhu hvilke bedrifter dette skal gjelde. Men nå har vi nesten hele sendingen hørt at Høyre er mot forslag som skal bidra til bedre kjønnsrepresentasjon i næringslivet. Vi vet at det sto på stedet hvil gjennom mange år, også under ulike regjeringer. Da lurer jeg på hver alternativ. Hva vil Høyre heller gjøre for at vi skal få fortgang på likestillingene i næringslivet? Ja, for å bryte ned barrierene i det kjønnsdelte arbeidsmarkedet som Arbeiderpartiets politikk har ført til, så støttet Solberg-regjeringen etablering av kvinner og teknologi for å få kvinner inn i andre yrker enn det de velger seg til. Menn i helse, styrket varsleres rettigheter. Dette gjorde dere, men det funker åpenbart ikke helt for det. Han sier at ingenting skjedde, så vil jeg si at også antall kvinner i deltid gikk ned, færre brukte konstantstøtte, og flere unge kvinner velger nå heltid framfor deltid, til tross for at de har barn. Og det er en fremskritt under Solberg-regjeringen. Så mye skjedde. Men poenget er, skal vi bruke nå fokuset først og fremst på å få flere kvinner inn i styrene, eller skal vi ta strukturelle grep under utdanning, sånn at flere kvinner går inn i andre typer yrker, sånn at vi ser dem som mellomledere og toppledere, ikke bare at noen får styre. Men Heidi, la meg spørre handler... et lite øyeblikk. Jan Christian Vestre, hvordan skal du gjøre dette her egentlig? For eksempel Toyota Norge, da, som jeg snakket med i går, de har 2 personer i styret. Det er et av Norges største selskaper. Skal du pålegge disse styrene med bare 2 personer og ha minst 1 kvinne? Eller... Hvordan gjør du? Hvis dette lovkravet da vil gjelde de store og mellomstore selskapene, så må du jo da utvide styret. I dette tilfellet så må du jo da utvide styret med i hvert fall 1 plass. Det er garantert mange kvalifiserte kvinner som kan sitte i det styret og i alle andre styrer. Dette kommer til å gå helt fint, men jeg tror også det vil bidra til økt bevissthet om mangfold og likestilling i den organisasjonen, som vil bidra til økt verdiskaping. Og så svarte ikke Heidi på spørsmålet mitt. Dette handler ikke om kontantstøtting, kontantstøtte er heller om lakseskatt. Det jeg spurte, hvilke forslag har Høyre på bordet for å få opp andelen kvinner i norske styrer? Og der har vi jo tallene fra SSB. I 2013 var det om lag 17% kvinner i norske styrer. Nå er det i underkant av 20% kvinner i norske styrer. Så dette står i praksis på stedet hvil. Jeg har i hvert fall vært ærlig og startet en debatt, sagt jeg vil sende et forslag på høring for at vi skal komme videre. Og nå hører jeg at Nei-partiet Høyre som vanlig er mot fremskritt i stedet for å da presentere alternative tiltak
tiltak, sånn at vi kan komme videre og vise at Norge er et foregangsland, også når det gjelder likestilling i næringslivet. Og få et svar på spørsmålene dine. Ja-partiet Høyre er for flere kvinner inn i privat næringsliv, mellomlederposisjoner og lederposisjoner, og vi har sett på ASA-styrene at det å bare sette kvinner inn i styrer ikke nødvendigvis er et godt virkemiddel for det. Så du er mot, men hva vil du heller gjøre? Det svarer du ikke på. Det har vi svart på flere ganger gjennom utdanning og strukturelle grep. 10 sekunder igjen, Marit Eggen. Hvor lang tid tar det hvis utviklingen går som den gjør i dag? Ja, altså, det går veldig sakte, så det er klart man trenger å finne gode tiltak, men man trenger kanskje å tenke bredt. Jeg har hørt 135 år eller noe sånt. Vi får det sikkert flere meninger om det også. Tusen takk for at dere var med i Politisk kvarter, som i dag var ved Lilla Sølvisvik.